Vil bare si deg en veldig god nyhet. Vet du hvem jeg traff ute nå på Karl Johan? Erna Solberg. Jeg møtte Erna Solberg på Karl Johan. Dette er Ronny, en av TikTok-Norges mest legendariske personligheter. Men hvordan ble han egentlig det? Og hvordan er han i virkeligheten? I dag skal vi finne ut av akkurat det. Vi reiste til Oslo for å møte Ronny, og i dag skal han introdusere oss til sine favorittaktiviteter, som består av fisking, svanetitting, og ikke minst... Fange fugl? Er det... Hva mener du med fange? Hva mener du med fange? Duejakt. Duejakt. Så bli med på en dag fylt med spennende aktiviteter, interessante avgjørelser og gøyale påfunn. Når vi blir kjent med unikummet som er Ronny. Nei, det er en god idé. Jeg føler ikke at det er sånn kjempeansvarlig. Ja, ja, det er jo... Ok. Hvor er Ronny? Hallo? Hei, Ronny! Det er Isak. Hei, Isak! Heisan, er du på vei? Nå er jeg ved Tigeren. Jeg er i Oslo S. Ok, du er inne på Oslo S? Ja. Ok. Vet du hvor Tigeren er? Ja! Ok, da kan du komme ut til Tigeren, for den står der nå. Bra! Jeg kommer! Fantastisk! Ok, supert. Vi ses, Ronny. Jeg var bare inne om Oslo S og kjøpte meg databrus. Ja, bra! Ta med deg databrusen! Jeg må ha meg røyk først. Ja, ok. Ta den tiden du trenger. Vi venter. Morgen! Morgen, morgen! Hvordan går det? Du fikk deg databrus, du fikk deg røyk. Ja. Ja, ah, helt nydelig. Hva slags databrus? Det er den her. Ok. Battery Blue? Er det fordi at du kaller deg Ronny Blue? Er det derfor? Nice, ok. Da må du gi den en terningkast. Seks. Terningkast seks allerede, før du har smakt den. Det er crazy. Jeg har reddet 10 stykker på selvmord. Hva, har du... I dag? Nei, lenge siden. Lenge siden, ok. Ja, ok. Let's go. Ronny, det er rød mann, du kan ikke... Ronny! Ronny! Du er gæren! Har jeg lagt denne her lighteren min? Lighter? Jeg har ikke mye lighter. Jeg blir røykeferdig. Har du ikke røyket en ferdig allerede? Nei. Hæ? Den bruker å slukke automatisk. Automatisk? Faen. Nei. Hvordan begynte du å røyke, Rami? Jeg startet i fjor. Startet i fjor? Har du prøvd å slutte med en gang? Nei. Nei. Det er ikke så veldig lett når først man har startet. Nei, det skjønner jeg. Jeg har forresten en gave til deg, Rami. Har du? Ja. Ronny, snu ryggen til! Nei. Ikke se! Ikke se, Ronny. Ok. Ikke ned og kikking, ok? Nå kan du åpne øynene. Dinosaur? Det er en dinosaur! Ja, tusen takk. Vær så god. Hvilken dinosaur er det? Det her er en... Gorgosaurus. Gorgosaurus? Er det ny? Forresten, hvor skal vi? Gå til Ulvebrua. Ulvebrua. Du kan ta den første bussen som kommer. Ja. Den kan gå 14.30. 14.30. Men du har vært der før? Jeg var der i går, ja. Du var der i går, ja. Ok. Hvordan gikk det? Syv makrell! Hva er forventningen til i dag? Fler. Slå rekorden min på 55 fra i fjor. Nei, er det rekorden min? Oi, hva? Ja. Ikke sant? Hva er det du... Hva skal du ha? Samle du? Ja, ikke sant? Ja, men det er jo smart. Det gir jo mening. Hvis du finner, så er det jo bare... Jeg er pose til deg. Det er pose til meg? Ja. Takk. Det var snilt, Ronny. Men hva skal jeg med posen egentlig? Den skal du ha fisk oppi. Ok, den skal jeg fisk. Det var smart. Og den fant du der nå. Ja, jeg er utestengt, jeg. Hæ, du er utestengt fra hva? TikTok. Hæ? Hvorfor det? Jeg vet ikke. Jeg la ut en bilder av at jeg hadde en due i hånda. Var det derfor du ble? Ikke TikTok. Og det var derfor du ble utestengt? Ja. Tror du det var fordi at folk rapporterte det? Ja. Hva tenker du om det? Helt for jævlig. Ja, det er litt teit. For du har jo ikke skadet noe dyr. Nei. Nei. Du bare holdt den. Det er gratis kakekosken!
Gratis kake i kiosken. Gratis kake i kiosken. Er det forbildet ditt? Ja. Ja. Jeg vil bare skrike det rett ut. Hæ? Det er gratis kake i kiosken! Du, det er gæren, Ronny. Det er jo ikke gratis kake. Hva er det meste antall databrus du har drukket på en dag? Det er fire. Fire? Nå kommer bussen! Nå kommer bussen, ok. Vi må rekke bussen. Ut med Hanna. Den stopper for oss. Takk, takk. Ronny, la kniven være. Oi! Akkurat det du sa, Ronny. Irriterer meg. Fortalte akkurat om at syklister holdt på å bli, påkjørt av syklister. Ja. Når jeg er på her, ja, så er de her så tett. Ikke sant? Da er det fort gjort. Jeg blir så sint. Ja. Og så må jeg passe rett på. Her kjører jeg både biler og motorsykler. Oh, og nå busser. Venter vi til den bussen har kjørt. Oh, boy. Men den tar så inn i helveten min plass. Ja. Så dette er jeg ikke skeptisk på. Nei. Og der skal vi fiske. Fra den brå her. Ja, men det er bra. Ok. Jeg er ikke skeptisk når det gjelder sånt. Neida, du har vært her før. Jeg har hatt en buss som har dulta i ræva mi før, jeg. Hæ? Jeg har hatt en buss som har dulta i ræva mi før. Er det fordi du har så stor rumpe? Nei. Er det her? Det er faste plassen. Ok. Og der ser du de scenene der. Ja. De skal man holde seg unna, for det er på hans fiskestand. Ikke sant? Så jeg holder litt avstand fra dem. Riktig. Så heller litt lengre til venstre, kanskje? Ja. Ja. Polarbrød? Har du med polarbrød? Nei, jeg har den her oppi. Ok. Du har gjort det klart allerede. Da har jeg sett det på den. Ikke sant? Hvor lenge har du drevet med fisking, Ronny? Jævlig lenge. Jævlig lenge. Ja, det er bra. Du får litt fisk ved siden av deg. Bare få den opp. Nå skal jeg lære deg en ting når han tar opp her. Hæ? Ronny, det er fisken hans. Jeg skal vise. Man skal holde sånn veldig gromhardt. Wow. Det er sånn an. Ja. Kan han sette på kroken. Ja. Og så tar jeg her, så er den rett av. Ja. Ja, helt nydelig. Og så gir jeg vær så god. For en service. Så får du fisken tilbake. Wow. Nå er den 100% klar. Wow. Bare slenger rett over. Nei, ikke der. Du må gå lenger bort. Ja, stemmer. Du, Ronny. Hva slags fisk var det han karen fikk der i sted? Makrell. Makrell, ja. Er det en type makrell, eller bare vanlig makrell? Det er helt vanlig. Ok. Hva er det beste med makrell? At mustangen er der. Wow! Det er det beste med makrell. Det var en fin deal. Å, da! Fikk du fisk? Fin! Hæ? Nei, Ronny! Mener du det? What? Ronny! Kødder du? No way! Tre? Har du tre? Hæ? Oi, en ramla. Faen! Nei. Han hadde tre på kroken. Se på den, Ronny! Vis til kamera. Wow. Hæ? Wow. Hva slags fisk er dette, Ronny? Det er makrell. Hvor stor er den, tror du? Jeg vet ikke. Hvor mye veier den? Ja. Er det jentefisk, eller er det... Ja, stemmer. Dette er en jente. Ikke sant. Og den skal, ja. Den skal vi beholde. Yes. Ja, men det er bra. Du hadde tre på, men to ramlet. Men det går fint. Hva var rekorden, sa du? 55? Er det den vi går for? Med en gang du får fisk, bare slenge ut igjen. Ja, slenge ut igjen. Gjør det. Nå blir dette litt sånn konkurranse, Ronny. Hvem som får mest. Jeg kommer til å slite mot Ronny, merker jeg. Hvis du kjenner at scenen er kald, da er det fisk på. At den er kald? Hva mener du med det? At den er kald? At du kjenner at den er slakk. Prøv å kopiere teknikken til Ronny. Mer! Mer? Mener du det? Seriøst? Fyr da to fisk til! Kødder du tre? Rolig, Ronny. Ja da. Oi. Nei. Nei, den ramlet. Der kommer en bil. Slapp av litt da! Ja. Det går bra. Sånn. Hold kjeft! Det går bra. Er du drittunge, eller? Det. Hører du med meg en gang til, så banker det i ruta av det. God stemning for fiske her på Ølvøybroa. Den spreller i posen. Men skal du ikke... Den viber, da. Da må du ikke knerte den, eller noe sånt. Ferdig. Det er bra, Ronny. Det er bra. To fisk allerede. To fisk, og du har null. Bro, ikke begynn. Hvis du hadde vært en fisk, hvilken fisk ville det vært? Det ville vært delfin, ja.
Hvorfor det? Er det fordi de har nytelse av sex? Kjærlighet. Kjærlighet, det er sant. Det er noe med det. Var ikke du på utkikk etter dame, da? Jo. Hvordan går det? Får du napp der? Nei. Ikke napp der? Ok. Du har dame, du. Var det så mange? Ja. Du har fisk. Du har to makrell. Skal vi bytte? Kan du godt få de? Nei, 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 nei. Du skal få beholde fisken, Ronny. Isak. Ja? Det var veldig kjekt å se deg. Ah, like så, Ronny. Endelig treffes vi. Endelig. Det var på høy tid. Husk at du kan møte meg akkurat når du vil. Akkurat når jeg vil? Ja. Ikke midt på natta. Det også. Ja. Hver gang jeg fisker, så er det veldig lett å ta seg røyk, for da betyr det lykke for dagens fisk. Er det virkelig fiskelykke? Røyk? Det har jeg aldri hørt om. På noen måter føler jeg du er 60 år, Ronny, og på noen måter føler jeg at du er 8. Liksom samtidig. Det er nye boksåpninger. Oi. Ja, det der var... Ja, ikke sant. Er det der... Er det der bra for tennene? Egentlig ikke. Egentlig ikke, ok. Adrian, har ikke du kjæreste? Nei, jeg var på en date i går. Wow! Funket det? Det funket ganske bra. Vi har tenkt å møte oss igjen. Jeg har vært også på en date før. Ja, ok. Utenlandsk dame. Ja. Okay. Hun heter Heidi. Ok. Heidi. Hun var utenlandsk, men hun heter Heidi, som er veldig norsk navn. Ja. Pappaen min synes at jeg er flott jeger. Ja, du slår meg som en flott jeger. Men har du vært på jakt noen gang? Nei, ikke noen gang. Ok. Jeg skal på jakt i høsten, jeg. Skal du? Ja. Hva skal du jakte på? Nå tror jeg garantert du kan ta over her. Ok, nice. Hva er historien bak shortsen? Hva er det står for noe? Det er en fotballkamp som er LSK. LSK? Ja. Lillestrøm? Ja. Har du spilt på Lillestrøm? Nei. Nei. Men du har shortsen? Ja. Hvorfor... Hvordan fikk du tak i shortsen? Lånerne av søsteren min, Vero. Åja, så søsteren din spiller på Lillestrøm? Eller? Vi gjør egentlig ikke det, men... Nei, nei, fin shorts uansett. Det som er spesielt, er at Ekeberg er der oppe. Ja. Wow. Skal jeg få den fisken, Måke? Hæ? Kom hit! Kom hit! Ok, snakk til den. Kom hit! Vær så god! Er du klar? Nei, ikke den veien! Så gavmild du er, Ronny. Oi. Der, ja. Er du faen meg seriøs? Er du blind, mann? Ja. Kom igjen! Kom igjen, Måke. Den ligger der! Den ligger der! Her har vi noen damer i bikini. Oi, oi, oi. Ja, det... Det liker vi. Nå er fisk på gang her! Oi, er det faktisk snart? Det? Snart. Ok, snart. Databrusen min! Får jeg nye? Hvis du fanger en fisk til, så kan jeg kjøpe en ny databrus til deg. Er det en deal? Ja. Ja, det er bra. Hva er det sykeste du har sett, Ronny? Det er en haj som eter opp en hel ful. Her har du sett det i virkeligheten? Nei. Åja, ok. Hva er det? Det der er en makrell. Det er en fisk. Nei! Ah. Har han tatt tak i sena på deg, så har han fått den på land. Ah. Det var synd, kompis. Hvis du hadde tatt i sena og tatt den litt lenger bort hit, da har han fått den på land hit. Garantert. Ja, fortell ham hvordan det skal gjøres. Fisk på gang! Oi, fisk på gang? Ai, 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 ai. Dette her er en makrell. Det er en makrell. Litt skjev makrell. Men happy pride. Se, kompis! Wow. Jeg holdt i det jeg lovte nå. Ja, du gjorde det. Nå får jeg i hvert fall databrus. Ja, du får i hvert fall databrus. Hvilken databrus er det du kommer til å velge? Jeg vet ikke henne. Oi. Der drepte du en bie. Nei. Hva var det? Har det skjedd? Nå har jeg ikke fisket mer. Hæ? Nå har jeg ikke fisket mer. Hva som har skjedd? Løsnet loddet? Ja. Faen, altså. Æsj, det var leit. Nei, det var synd, ass. Ja, det var litt synd. Faen! Æsj. Nei, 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 nei! Du blir påkjørt, Ronny. Det var dagens fangst på Ulvøybrua, med andre ord. Det har blitt flere hvis ikke jeg har mistet lodden. Ja. Kanskje du har fisk?
Ja. Ja, kanskje jeg har fisk. Nei, jeg har ikke fisk. Nå kommer jeg bare til å hive den der kukk-greia i vannet. Ok. Men i vannet? Er det noe lurt? Ronny, hva? Å, ja, ok. Driver du med sånn parkour? Det var synd, gutter. Dere hadde akkurat natt. Jeg har fått fisk. Ja. Flex. Vet du hvor mange jeg dro helt borterst der? Jeg kan vise deg. Jeg skal gå bort litt. Når jeg sto akkurat her, akkurat her, så dro jeg faktisk 5 makrell. Akkurat her. Og fikk 5. 5 på 1 kast. By the way, jeg vet ikke om de kan norsk. Det er lurt å få den fin og fin og ren. Ja, fin og ren først. Her, du skal mellom knivet mellom der. Ikke sant. Skal du bort dit. Ja. Det er innvollet. Ja, der er innvollene. Hva slags innvoll er det vi ser på her? Det er forskjellige typer. Ja, mye rart. Jeg er litt syk. Du, nei. Ja, ikke sant. Spiste du det, Ronny? Ja. Hva var det du spiste? Ja, ikke sant. Hva var det du spiste for noe? Hva smakte på det? Ja, men det, vet du hva? Jeg berømmer, ja. Var det godt? Nei. Nei. Se, så fin! Makrell! Det er god middag. Det må jeg si, Ronny. Du er... Fisking, det er du god på. Og slagging, for så vidt. Skal du... Men, Ronny, kan du ikke ta med den posen med vann, kan du det? Å, nei, du skulle skylle posen. Hei, Ronny! Full energi. Full energi. Krabbe. Krabbe? Wow! Godt jobba. Her kan man kaste med stang. Er det en god idé? Nå må jeg bestemme meg for det, så gjør jeg. Rett da. Du har bra balanse, da. Er det sånn du kommer deg rundt i Oslo, du bare klatrer på gjærer og sånn? Ja, jeg er viking. Du er viking? Var det dette vikingene gjorde? Skal vi ta bussen, eller? Nei, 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 Ronny. Nei, Ronny, det er en god idé. Jeg føler ikke at det er sånn kjempeansvarlig. Ja, det er jo... Bare sjekker en ting. Hva skal du sjekke? Hvor langt ned er det? Ja, hvor langt ned er det? Fant du ut av det? Hvor har du blitt inspirert av å klatre så mye? Jeg er født sånn. Du er født sånn. Klatre så mye. Må jeg rekke bussen? Ja, vi må rekke bussen. Ronny, du går veldig fort også. Hvor har du lært å gå så fort? Har du lyst på det svanefjæret her? Hva sa du? Har du lyst på denne? Hvor har den vært? Har du samlet den her? Ja. Ja. Hva skal du bruke den til? Men du, Ronny... Skal vi fange ful etterpå? Men har du... Fant du brød? Ja, Ronny, kom hit. Vis det her. Hva? Hvor fant du dette? Hadde du det med deg? Fant den her. Du fant et brød? Okay. Ja. Skal vi fange ful etterpå, eller? Fange ful? Er det... Hva mener du med fange? Duejakt. Duejakt. Det er noe du er. Men Ronny, jeg mener sånn... Dette her får du garantert veldig bra film. Med alle de gjessene som er på jorda her. Ok. Selvfølgelig skal jeg få fanget en ful, men... Men helt oppriktig talt, Tommy. Er målet ditt å fange en ful? Målet mitt er å fange det jeg vil fange. Og i dag er det en ful? For å få det på film! Ja. Ja, men... Det hadde vært kult. Sa ikke du at du ble bannet fra TikTok for å fange en ful? Jo, det driter jeg. Jeg gjør det uansett. Fikk du bra bilder av svanen? Ja, de var veldig fine. Har du noen gang holdt en svane? Nei, jeg har klappet den. Okay. Nå kommer den! Oi, der kommer den! Wow! Si noe til dem, da! Nei, så fine! Oi, oi, oi! De var fine! De var skikkelig fine! Adrian! Ja, si det til Adrian. Du fikk det på film! Gratulerer! Du fikk det på film! Var de fine? De var veldig fine. Recorder du? Ja. Du recorder. Og de flyr sånn betydelig kjærlighet. Dette her, det er fra grågåser. Hva gjør du med dem? Sett dem til pynt, vel? Har du masse fjær på rommet ditt, liksom? Ja. Wow. Er det mange som kommer på besøk til deg og sier sånn, wow! Jeg elsker alle de fjærne du har. Dragonfly!
Dragonfly. Fy flate å se svanene fløy som det der. Det var vakkert. Ja, det betyr kjærlighet. Jeg liker blondiner. Blondiner. Brunetter er også pene. Det er noen par duer her. Det er jævlig bra. Nå er vi klar. Du setter deg sånn forsiktig ned, så du ikke viser brå bevegelse på fuglen. Så mater du fuglen. Maten skal ligge noen meter fra beina dine. Fuglene kommer og biter, og kommer det flere på én gang, kan jeg få tak i to duer. Å, faen, ass! Du fikk noen fjær, da. Jeg nappet den. Ja, du nappet den. Makrell, ingen fugl. Makrell, ingen fugl. Men vet du hva? Jeg synes helt ærlig det er mye bedre at vi fikk makrell enn at vi fikk fugl. Jeg tenkte sånn, fuglen kan fly, og den trenger vi ikke nødvendigvis å fange hver dag. Mens makrellen kan være god til middag. Det var nære. Ja. Men du hadde ikke spist duer til middag, hadde du? Nei. Nei. Ok, men det har vært en bra dag. Ja. Ok, bra. Siden den siste ord? Nei. Ja. Hva med den siste ord? Ja, det kan du. Takk for en fin dag.